Skiff TV! Hoster med oss som alltid. Vi som mål. Co-host som alltid. Lise med skills! Det ligger moro i lufta. Live fra Revolver, Oslo. På en nydelig dag. Fra Østen, Drifty Kid! Sørlandskjempen! Skiva vår dropper i juni. Vi har vært litt kule og tatt med noen copies i dag, så hvis noen har lyst til å kjøpe den før den kommer i butikkene, så er det bare å hyle på ego. Nice! Sorry for jernteppet. Sola? Folkefiender, altså. Folkefiender, fiendtlig innstilt. Nå vet dere. Vi har gjort cointossen. Det er Drifty Kid som begynner. Vi er klar når du er klar. Heit. Introen din er nerdy. Skiva deres kommer i juni. Fuck å kjøpe den skiva, kjøp dere heller en øl til. Ja. Kafka drepte den, jeg bare gjør så han blir glemt bort. Og Karsten? Karsten? Ja. Jeg vil ikke ha det møkkete trynet ditt inn på Facebook! For arbeidsgivere fra jobber hvor jeg har søkt, sjekker profilen og ser dem det trynet, for blir jeg nok arbeidsløs? Jeg er ikke arbeidsløs. Så hvis nåværende arbeidsgiver sjekker profilen og ser det trynet, får jeg nok sparken med umiddelbar virkning. Jeg vil ikke ha deg på Facebook, Karsten! Og hvis ikke du slutter å tigge, så legger du deg! Pluss hvis en faggot som Karsten ikke er i nærheten av mat, vel, sluker rubbel og bit, er ikke noe hemmelig, nei. Yo, Pats, han ville suttet og slikket og svelget i vei på en hvilken som helst pupp eller pikk. Men glem leverpostei, burde ikke smurt inn en dritt. Han prøver å bli som Fico, en publikumsfavoritt, men han kommer ikke nærmere enn den linja jeg fikk. For jo, Fico, jeg skal sparke den faggoten mens han ligger nede, for jeg har hørt han har vinn i to Skis TV battles fra før, og det her blir ikke hans tredje. Rapperne jeg assosieres med, veteraner, legender. Rapperne du assosieres med, prepubertale jenter. Jeg har allerede drept kompisen din, og hva faen er forandra kis? Jeg er som Nils på 10 kopper kaffe. Blir kvalm når du sammenligner deg med skis. Og for en record, jeg jobber med den eneste i Norge som har taklet Nils. Shout out, bevis! Du sa du ikke ville legge meg til på Facebook. Sa du ikke hadde en. Min bror sa jo at du alltid maser på Face. Stakkars lille redaren. Og at du fikk battle Bru er mye av grunnen til at jeg setter spørsmålstegn ved status på folk. Og går rundt med piggene ute som en kaktus på coke. Du kan kalle meg lærd. Han kan kalle seg nerd. Sheldon Cooper-faktor, selv om han ikke er smartere enn sperm! Og hvem vinner i en slåsskamp mellom en alkis og en arkis? En som drikker seg full og driter på seg, eller en speeda pillefin kalkis? Alkisen er full, prøver å slå, men tryner. Narkisen er sentralstimulert, slår og slår i timer. Slutt å rappe, jævla rapper! Bankeren så han hører! Til slutt så kommer sykebilen! Skraper han opp og kjører! Musikk er jobben din! Så hva faen, Karsten? De sier hvis det stiger over 85 decibel, er det hørselsvern på arbeidsplassen! Han skriker som faen som han har fått en blodpup. I tillegg har han et tonefall som høres jævlig dumt ut. Men han er flink til å rime, det fins jo faen ingen råre. Aldri desperasjon over det. Det er ikke nødrim når du rimer jeg gir faen fort mann med damefotball. Nei, da har du helt klart noe gående. Han tenkte han i faen fort, han jeg bruker jo nesten et helt år på det. Ja. Og han er i gruppe med en som kaller seg Ego. At han holder ut,
Det var egentlig ego hans, men han satt netter som Geppetto og ba til Gud om at det en dag skulle bli en ordentlig gutt. Så kom han ut. Og mora ba, Karsten, vi har ikke plass til noen stor rapgruppe her. Du kan få et medlem til, men da må du mate noe og gå tur med en skjær. Og husk den forrige du fikk. Han ser jo ut som han har skadeskutt. Og du må huske at de skal ut og drite tre ganger om dagen, vet du. Det er mye ansvar, Karsten! Du er overvurdert. Så jævla overvurdert. At jeg kunne stilt opp i denne battlen på Pepper. Overjustert. Jeg er et forhistorisk monster, og du er ikke smart. Du er en geit satt ut som lokkemat. Jurassic Park! Og stilen din er så anonym at alle får med seg blind vold. Stilen din er så anonym at du vil bli gravlagt til heismusikk, og det kommer 10 folk. Og hva enn du gjør, kjære rappkollega, ikke slipp en til i studio. Jeg var der da han tapt en battle mot en som var med i Melodi Grand Prix. Ja. Junior! Du sluker flere ord når du rapper en rapper er drept av fella. Du sluker flere ord når du rapper en etter er overnattet på cella. Du har selv i liv til buttplugs. Tom Cruise spiller Maverick, er sad to see. Og du er så homo i deg selv. Skulle tro de han Thomas leide et rom i ravvari. Nå sier dere noe badass, jeez. Han er så stolt for å ha battlet i Trondheim at han bumper DDE med E6. Han skulle gjerne hatt bart også. Men stakkars gutten eier ikke skjeggvekst. Etter han battlet i Trondheim, han også byttet ringetone. Jævla umpa-gi. Når Maverick ringer nå, så hører du DDE med rumpa mi. Du er så glad i rumpa mi. Sær. Jeg står rett her, Karsten. Det blir litt dumt å skrike. Blir nesten devert. Du kan catche meg, kjøpe noe mat etterpå. Hei, skal du ha til kalsone igjen med ost og skinke? Sjekk, hver gang jeg har battlet har de dissa Fredrikstad, og det har vært nydelig. For hver gang har jeg også hatt noe med dama den som filmet hele dritten mens jeg holdt tegnet på byen min. Og når dama hans var i Fredrikstad, så følte den seg ikke like kul. For hun fikk jeg åndelukt av spermen min og hakkebø fra Svinesund. For det er billig der borte, så der finner du vårs da. Men dama de var billigst for hakkebøffen som kostet. Nei, det er ikke noe sjokk, kanskje. Fuck it. Jeg går tur hjem med ho på kukken. Ja. Det er ikke det at ho er liten, men pikken er stor, hvis noen lurte. Fuck it. Nei, fuck it. Mora di er så tynn! Nei, unnskyld, du er så tynn! At mora di må ete anoreksia. Så tynn at vi ikke hadde sett forskjell om du lå på ryggen og ble lagt over på siden. Så tynn André Jensen minner om Burbin! Så tynn skulle tro du var sykkelstativet på hvilken som helst syklist sin følgebil. Du er så undervektig at hvis du fyrer en flaskebong, vil du fly vekk som en gassballong. Wow! Og jeg skal holde kjeft og bli slank hvis du bare åpner kjeften iblant, nok til at du får spist litt, men ikke nok til at du får spilt inn en sang. Du er så tynn at hadde du spist plomme, vil du se som et perlekjede. Eller analkulene til mora til Ajoken etter hun er ferdig med dem. Han har så seriøse spiseforstyrrelser at jeg bare må ta han feigen. Spiseforstyrrelsen din er så seriøs at du hadde vunnet en ikke-spisekonkurranse mot Jahn Teigen. Jeg tar en fartstrip om dagen i 2 uker og blir fan så slim. Hadde du gjort det,
har du gått fra to til en stripe på pyjamasen din. Alle kommer med fat jokes, og noen er morsomme, i hvert fall bittelitt. Så jeg tenkte denne gangen flipper jeg skriptet, bitch, for alle er mad skinny for meg. Jeg er en elefant. At en fat joke, en skinny joke fra meg til Erna Solberg er relevant. Så gå og legg dem om. Yes, Drifty Kid mot Big Daddy Karsten. Se deg, se deg. Ja, bøst! Klisterfingre er navnet, a.k.a. Klish, at jamasternes, nordalliansen.org, that music. Det var Drift the Kid mot Big Daddy Karsten. Første runden, eller første to runder, var sykt jævnt, liksom. Det var... Drift the Kid hadde jævlig mye født, liksom. Men når du ser Big Daddy Karsten står og spytter i trynet på Drift the Kid, og du ser Drift the Kid er våt i fjeset etterpå, det drypper. Bokstavlig talt av han, håret blaffer bakover, så må du si Big Daddy Karsten, altså for en jævla æretur, liksom. Faen, jeg hadde hatet han. Men han var jævla fet, liksom. Han virket som en drittsekk. Poeng. Yes, det her er Smart 9000. Evig poesi, og bare fordi... han fitta fra bankmenn sa det under en battle, så må jeg gjøre sånn bare for å irritere han. Dette var en jævlig vanskelig battle å dømme. Jeg må innrømme det. Jeg er litt Big Daddy Karsten-fan, fordi han har så syk innlevelse og så syk flow. Og Drifty Kid choka en gang, men det var på slutten av verset, og jeg bare... kan hende jeg kommer til å angre på dette når jeg ser det på YouTube, men jeg gir det til Drifty Kid, rett og slett fordi han kontra Big Daddy Karsten, Big Daddy Karsten sine mad punches, og faktisk slo tilbake med noe som smalt skikkelig. Og det er det veldig få som kunne gjort, og det er jævlig kult. Så jeg skal prøve å ikke la den avgjøres av en choke, for det er så jævlig kjedelig. Så jeg gir den til Big Daddy Karsten, fordi han var rett og slett sykt on point. Selvironisk, det var begge to. Begge var veldig rå, men Big Daddy Karsten var en hårspredd! Fordi han var morsommere, og rima til Big Daddy Karsten ble litt for forutsigbare, mens Drifty Kid overrasket, og han tok den. Men det var en hårsbredd, og resten av dommerne er sikkert uenig om det. Peace! God dag, Tom Toll fra Cracklab, Dead Music, Basement Wax, og så videre. Nå har vi sett Big Daddy Karsten mot Drifty Kid, og det var ekstremt jevnt. En av de sjeldne, veldig jevne kampene. Drifty Kid gjorde en jævlig god jobb i starten. Jeg holdt egentlig knappen min på handen fra første runde. Han choka i andre runden, som var kjipt. Men Big Daddy Karsten holdt seg konsekvent gjennom alle rundene og kom tilbake i tredje runde og gjorde en jævlig god jobb. Pluss at han var jævlig høy volum og det var kjempefortsomt. Uansett, jeg stemte på Big Daddy Karsten. Yes! Da er vi tilbake på dømminga mellom Drifty Kid og Big Daddy Karsten. Yeah! Jeg skal bare poengtere at jeg husker det. Ja, det var heated. Vi kan ta en applaus for begge to, altså. Kom an! Dommerne delte seg, en stemme mot to, og vinneren heter... Big Daddy Karsten! Yeah! Du er så tynn at hadde du spist plomme, ville du se som et perlekjede. Eller analkulene til mora til Ajoken etter hun er ferdig med dem.